Det var solnedgang, det var latter, det var sang. Det var sommerfri, det var sjø og magi. Det var deg og det var meg, det var minner som aldri vil dø. Det var evighet, og en sol som farget himmelen rød. Det var øl, berusende ord, det var sånn, det var sol. Det var hjerter i brann, blitt eller vann, alt på denne jord. Og det var kjærlighet. Ja, det var kjærlighet. Minner som aldri vil dø, som farget himmelen rød. Sommeren var på hell, dette var siste kvelden. Vi lå på rygg, jeg følte meg trygg, men plutselig likevel. Vi lå så på stjernene og hørte på